Men nå skal vi ha opp Cicero, som er en god samarbeidspartner av oss. Og det er da altså Kristina Alnes, som skal fortelle oss om noe av det som Skanke var inne på i stad, nemlig hva kan man forvente av fysisk klimarisiko, og da særlig i Norge. For dette må man jo også begynne å regne på etter hvert, de store tallene, og du skal fortelle oss hvordan dette ligger an. Du er seniorrådgiver i Cicero, så vær så god. Ja. Takk, og vi har med stor interesse på Cicero lest klimarisikoutvalgsrapporten, og helt sånn generelt så er tilbakemeldingene fra forskere at dette gir et godt overblikk over status på klimarisiko i Norge, men også gjør en god jobb i å belyse hvor mye arbeid som fortsatt trengs å gjøres på dette feltet her. Den innledningen til Anne, den oversolgte kanskje presentasjonen min litt, fordi det er fortsatt mye arbeid som også gjenstår å gjøre på fysisk risiko i Norge, men jeg skal i hvert fall snakke litt om det, og bakgrunnen er blant annet at vi nylig sammen med Vestlandsforskning har levert en rapport til Miljødirektoratet, som er en oppdatering på kunnskapsstatus på klimarisiko i Norge. Og jeg var veldig glad for å se at Klimarisikoutvalget har lest denne rapporten. Og den publiseres nå i disse dager rett før jul, så om dere trenger mer julelektyrer, så vil jeg også anbefale denne her. Nok en god rapport å lese. Jeg skal ikke gå så veldig dypt inn i detaljene her, men som sagt anbefaler virkelig at dere tar en titt på den i juleferien. For de av dere som ikke fikk med dere alle detaljene i den andre grafen som Martin Skanke viste på presentasjonen sin i sted, så er dette en forenkling her. Det er en visualisering av gjennomsnittstemperaturen fra 1870 og frem til i fjor, og viser på en enkel måte den cirka 1 grader med oppvarming som har skjedd hittil. Spesialrapporten til IPCC på 1,5 grader har allerede blitt nevnt, og der ser vi at den får noen av fordelene med å begrense global oppvarming til 1,5 grader. For eksempel i forhold til 2 grader så kan det halvere antall mennesker som kan få problemer med vanntilførsel. Noe som jeg synes er viktig å få frem fra denne rapporten, og som er det virkelig store positive høydepunktet, er at vi ikke har låst oss inn til 1,5 enda. Og dette med, når man tenker på fysiske virkninger, så er dette med hvor mye grader med oppvarming vi har låst oss inn på, det er et viktig konsept her. Klimarisikoutvalget anbefaler bruk av scenarier, og det er veldig viktig. Men det er også viktig å vite at hvis du tenker på de neste 10-20 årene, så har vi allerede låst oss inn til en viss grad med oppvarming og effekter derfra. Så når man skal bruke scenarier, så er det viktig for fysisk risiko på lang sikt, men også på overgangsrisiko, for også på kort sikt, fordi der er det snakk om politikk og teknologi. Men på de fysiske endringene så har vi uansett da låst oss inn til noe, men altså da ikke 1,5 grader enda. Men hvis vi fortsetter sånn som i dag, så vil vi nå det allerede kanskje i 2030 eller 2050. Så det er ikke det at det er en stor sannsynlighet, men vi har da ikke låst oss inn til det. Hvis vi tenker på hvordan fysisk klimarisiko vil påvirke Norge, så er det 2 hovedmåter. Det er da klimaendringer i Norge, og da særlig er det de landbaserte sektorene som vil påvirkes. Og så er det også da klimaendringer i andre land, og det blir også særlig påpekt, disse grenseoverskridende klimaendringene. Og her er det en rapport som også ble skrevet på vegne av Miljødirektoratet fra Ernst & Young om grenseoverskridende klimarisiko, som jeg også vil anbefale for de som ikke har lest den allerede, som julelektyre, men det mangler fortsatt mye informasjon her. Det er på lang sikt. På kort sikt så er det også noen fysiske endringer i utlandet som kan påvirke Norge, som det er verdt å være oppmerksomme på. Dette er en rapport som er ca. 2 år gammel, men resultatene har ikke forandret seg så mye. Og her er det de klimapåvirkningene, altså fysiske klimapåvirkninger, som
krever umiddelbar oppmerksomhet fra investorer. Så for eksempel hvis man har en forsyningskjede i Sørøst-Asia her, så er varmepåvirkning og havnivåstigning, det er allerede faktorer som man bør være obs på og potensielt analysere hvordan det påvirker verdikjeden. Generelt så er ekstremvær gjennomgående her. Så hvis vi zoomer litt inn på Norge. Her er det to et høyutslipps- og et lavutslippsscenario her. Det som er viktig og som ikke er noe overraskelse er at i alle scenarioer så vil vi oppleve kraftigere nedbør. Når det man snakker om prosent så kan det ikke virke ganske lite, men dette vil ikke slå seg ut jevnt over. Så vi kan generelt forvente mer ekstrem nedbør, og det er den typen nedbør som typisk fører til størst skader. Hvis vi ser da på fylkesnivå, så er det ingen store overraskelser. Her er det mer vann som er det vi kan forvente mest sannsynlig økt påkjenning fra. Kanskje ikke noe stor overraskelse heller at Hedmark og Oppland ikke vil få noe store problemer med stormflo. Men generelt. Også hvis vi, det som også er litt interessant er at her kan vi for eksempel se at tørke er en mulig økt sannsynlighet gjennomgående, men allerede i sommer så fikk vi jo delvis store problemer på grunn av tørke. Så det er også det er viktig, og vann er det som vi kommer til å få i størst sannsynlighet, kommer til å skape de største skadene, men også viktig å være obs på her at det kan skje, her kan det også være mye risiko i disse gule, og også her. Det som er usikkert, for eksempel vind, der vet vi at vind skaper mye skader i Norge i dag, men det er usikkert hvordan klimaendringene kommer til å påvirke dette. Så dette er et område hvor det trengs mer forskning. Noe vi vil oppleve mindre, for det er også positive virkninger av klimaendringer. Mindre snøsmelteskred, fordi det vil være mindre snø. Så kanskje ikke generelt noe som vi synes er positivt i Norge. Vi har sett litt på sektorspesifikke virkninger, og jeg synes dette er en illustrasjon av den samtalen som Anne og Martin hadde i sted, som viser hvor vanskelig det er å forstå de økonomiske virkningene. Fordi hvis man ser for eksempel på jordbruk, så er det relativt lettere å regne ut og gjøre noen estimater på hvordan en lengre vekstsesong vil påvirke norsk landbruk. Men hvis du ser på den negative siden, så er det vanskeligere å beregne akkurat hvordan potensielt økt spredning av sykdommer vil kunne påvirke jordbruket negativt. Så dette her er også litt hvordan status på forskningen i dag. Vannkraft har blitt nevnt som en industri som hvor vi kan se positive virkninger, men her er det også økonomiske, som ble nevnt tidligere, økonomiske usikkerheter her. Generelt ekstremvær ser vi at kan påvirke sektorer, og særlig da, transport negativt. Liten sånn opps er at den første skrittet til god klimatilpassning er å være tilpasset det været og klima vi har i dag. Og allerede i dag så opplever vi store tap fra flom og overvann. Og da særlig dette med overvann, som ikke er dekket av det vi har en god naturskadeordning, som er en pool for både for huseiere, men også for forsikringsselskap, som sprer da, skadene jevnt utover. Og dette er overvann ikke dekket av, og der er det mye skader allerede i dag. Så dette er kanskje noe av det første som vi kommer til å se tap fra, og også hvor det kommer til å skje noe med forsikringsbransjen. Tenkte jeg skulle ende litt på kunnskapsstatus som forskningsinstitutt, der det kanskje dette er en fin måte å ende på, hvor vi trenger mer forskning. Generelt så ser vi at på der vi vet mest er på naturskader, og der vi vet desidert minst er på grenseoverskridende virkninger. Og her har Miljødirektoratet, de har satt fokus på det i år, at vi trenger mer informasjon om disse klimapåvirkningene i andre land, og hvordan det påvirker oss i Norge, både privat virksomhet og private husholdninger. Og det var egentlig det jeg hadde tenkt å si, sånn en kort statusoppdatering her på morgenen. Og det, jeg vil ende der jeg begynte, som er at dette er et godt rammeverk på klimarisiko, men vi har også sett at
det er bedre kunnskap om klimaendringer i, generelt i offentlig sektor, men så er det det med å overføre denne kunnskapen til faktisk handling og til faktisk bedre tilpassning. Så det er jo den store utfordringen. Og det var jo også en veldig god avslutning. Unnskyld. Da vil jeg at du skal få en applaus. Takk.